Jeg Jeg kommer dør hjem jo. nå. Ser du, står og hyler der borte mens livet mitt sakte renner ut. Hvor legger du henne? Der, ja. Se her, ja. Her, ja. Uff. Å, dette dårlig nytt! Neida. Neida. Ja, pumpefaen. Og jeg hater det pumpaleio. Hør på den her, hører du lyden? Den PlayStation min PlayStation. bråker. Fy faen. Min bråker ikke. Make a change, change your game. Far away, far away. Jeg skal dusje etterpå, ja. Nice. Det lukter hos mitt venn. Nei, det gikk ikke dit. Det lukta Smiths venner. Jeg gikk dit. Det lukta Jehovas vitne av meg da, i så fall, før jeg tok den dusjen. Alex! Fy faen. Det lukta Smiths venner. Kroppslukta, vet du. Weird. Weird, da.